Vi står på isen i hvert fall. Ja. Vi står på isen. Ja. Hva skal du si til meg? Det er ikke Frozen Lake med det. Du gjorde ikke det. Dette er en liten erstatning. Ja, hva heter det? Run Frozen Lake Marathon Challenge. Ja, ja. Lokalvarianten. Men det er jo Frozen Innsjø her da. Sognsvann. Stammen i Lommedalen, men. Lommedalen løper det. Og en dørlig fiks. Rosiner er ingen dum idé. Da har vi fullført maratondistansen. Frossen Innsjø Maraton. Ja. Så er det inn på Kiwi, ikke for å hamstre, det er vi imot, men potetskull og cola må man ha. Oh yes. Ja, see you.